har sett middelalders hus fra Domkirken. Ut over øy, etter øy, etter øy. Like til utstekkelsen. Broer, ferger, hurtigbåter og undersjøiske tunneler. Det knytter øyriket Ryfylke tett sammen. Sammen med byen. På ei av byøyene våre, Undvåg, har vi dessuten fått tunnel. Verdens lengste undersjøiske tunnel fra Stavanger og til resten av Ryfylke. Et kvarter mellom Stavanger.